tung og sprek, så jeg... Nei, bak igjen skal du ut i. Jeg sjekker ikke hva det ser ut da, men... Nå datter råder igjennom det. Stakkars rådyr. Skal vi få berget av det, da? Jeg husker ikke om det er en råk bort på der. Der står rådyret bortpå, og det er jævlig trasig is. Det er umulig å komme seg utover hit. Det er hundbanje. Så vi prøver å komme oss inn, ja. Hæ? Skal vi? Ok. Ja.
blir ikke enkelt. Det kommer en båt på andre siden her også. Ja, det er han som viser. Du er klar over at du har snus på tenger? Ja, ja. Blir vi ikke sliten nå, så blir vi aldri. Får du prøve å smerte? For å få bedre tak. Sånn, ja. Ja, men egentlig så er du flink. Nå, ja, hører du dette, ja. Ja. Trapper vi på neste råd. Begynner å bli leit av en båttur når en karen er noe, tenker jeg. Ja, det tipper jeg. Ja. Det var fort gjort. Motvind, vet du, og så råka blest igjen. Heldigvis var det fort gjort da, sa jeg til den ene. Vi skulle ha merska den. Ja. Det blir noe sikkert blød på fotene der. Så er vi film når du slipper den, eller? Ja, bare ta til båten der du har på regloppen litt. Der, ja. Rekt. Vær så god. Ja, jeg kan skjønne meg. Hjem om en halvtime. Ja vel. Hjem og sette på kaffen til jeg kommer. Ja. Hjem og sette på kaffen til jeg kommer. Ja, gjør det. Hei. Hei. Da er vi så. Altså, filmen da. Ja. Jeg tar det inn. Så har jeg tatt inn? Nei. Jeg skal prøve å ta den her. Vent litt da. Tar du å filme, du? Hæ? Trykker bare på her, du. Jaha. Så jeg hjelper deg inn her. Ja. Nei, du trenger ikke å holde inn, du. Pass på fotene her. Oi, da er den. Oi, fy faen. Men den tjener bort. Dere er fadig på gammelt. Det er nesten så jeg tør påstå at det ikke er for ungdommer, eller? Ja, jeg tar den igjen.